For å jobbe med bakside lår og sete, så har jeg lyst til å vise to øvelser. Den første øvelsen jeg gjør, skal kunne passe de fleste, uansett hvor langt du er i svangerskapet. Det du gjør, at du legger deg ned på rygg, med bena plantet, godt i gulvet, fint parallelt bekken. La armene hvile på siden, så løfter du hofta opp, sånn at den er høyt over bakken. Kjenn etter at det er noe sete og lår som løfter deg opp. Fra denne posisjonen så gjør du små løft, opp og litt ned. Du skyver deg opp og senker ned. Du trenger ikke å la baken falle helt ned i matta. Gjør heller et lite løft her oppe, men kjenn etter at det er sete og lår som gjør jobben. Resten av kroppen er avslappet. Du kan for eksempel gjøre 8 stykk, og på den siste så holder du litt ekstra, bare strammer, kjenner etter, før du går ned og tar en pause. Jeg vil i hvert fall gjort det 4 runder før jeg går videre.